I slutten av mai ble en 222 000 tonner døpt ved Stord verft av kronprinsesse Sonja. Kong Haakon VII er det største skip som er bygget i Norge, men det er ikke det største skipet i vår handelsflåte. Skipet er 325 meter langt og 46 meter bredt, og tilhører Hilmar Rekstens rederi. Norge holder nå en fjerdeplass blant verdens skipfartsnasjoner når det gjelder tonnasje, men 1969 er det første året etter krigen at tonnasjen har gått tilbake. Det har blant annet sammenheng med en rekke skipssalg til utlandet. Men la oss samtidig minne om at norsk skipsfart er i stadig utvikling og fornying. Taimyr, her ved kai i Oslo, er et døme på stadig mer automatikk ombord på skipet. En datamaskin ombord har mellom annet til oppgave å gjøre navigasjonen tryggere i vanskelige situasjoner. Handelsflåten vår følger også utviklingen på andre områder, og i år er, i tillegg til palleskip og containerskip, også skip for føring av lektere kommet til. Arcadia Forrest er av den siste typen, og har plass til vel 70 lektere. Da skipet i høst var i New Orleans, gikk hamnarbeiderne der til streik. De stadig flere automatiserte spesialskipene trenger færre kajarbeidere, og i New Orleans hevde arbeiderne at utviklingen truger arbeidsplassene deres.